Velkommen til Framtid 2017. Velkommen til alle dere elever. Velkommen til gjester fra skoleeier og fra samarbeidspartnere. Velkommen til foredragsholdere. Og takk for at dere er med på å bidra til Framtid 2017. Og velkommen og takk til alle gode medarbeidere på Nordland Grieg, som gjør det mulig å arrangere framtidskonferanser. Dette er min første framtidskonferanse, og den har jeg gledet meg til siden jeg begynte her i høst. Nordland Grieg har arrangert framtidskonferanser fra skolen åpnet. Og framtidskonferansen, den er med på å virkeliggjøre visjonen vår, dristige hjerner i samspill. Her blir vi utfordret. Vi utfordrer hverandre med å løfte blikket mot framtiden. Hva vil møte oss? Hvilken utdanning trenger vi i framtidens samfunn? Hvilken valg må vi ta for å sikre et bærekraftig samfunn? Hvilke utfordringer står vi ovenfor? Disse og flere problemstillinger har vi diskutert sammen opp gjennom de ulike framtidskonferansene. Vi, Nordland Grieg, vi har som mål å gi dere elever en bærekraftig utdanning. Og med det så mener vi en utdanning for framtiden. Utdanningen, den skal være virkelighetsnær og relevant for dere elever. Den skal lære dere å se hvilke muligheter teknologi gir til samhandling og utvikling. Vi har også som mål at elevene våre gjennom etisk refleksjon og arbeid på tvers av fag og klasser skal få holdninger og ferdigheter som gjør dere i stand til å jobbe for en bærekraftig utvikling. Det er et spennende tema på årets konferanse. Robotene kommer. Vi visste at temaet var aktuelt når vi valgte det i høst. Robotene kommer. Men at det skulle være så dagsaktuelt, det hadde i hvert fall ikke jeg regnet med. I vinter så har det vært mange oppslag om roboter og framtiden. Og det har vært oppslag knyttet til eldreomsorg, sykehus og sykehjem. Og da brukes et begrep som gjerne kommer fram, det er velferdsteknologi. Blir det sånn at i framtiden så er det robotene som skal ivareta personlig service og hygiene for oss når vi blir gamle? Er det robotene som skal ivareta laging av mat hjemme? Roboter i skole og opplæring har dere også sikkert lest om. Jeg har i hvert fall gjort det. Og da er jo AVE noe som har vært omtalt. Og det skal vi få vite mer om her på konferansen for de som skal delta på det foredraget. Og så må jo jeg som rektor stille meg spørsmålet, kan robotene erstatte oss lærere? Er det framtiden? Roboter som fotografer er inne. Det er roboter som tar bilder på store idrettsarrangementer. Vi er vant med roboter i industrien. Jeg ser for meg, og det har jeg gjort i mange år, bilder fra bilindustrien. Det var vel der en robotene kom først inn. Hvor man ser sånne mekaniske armer som løfter på deler og setter sammen bilene. Roboter i varehandel og i butikker. Senest i går så handlet jeg eller betalte jeg på en sånn selvbetjeningskasse i en butikk. Roboter hjemme hos folk. Det er kanskje noen av dere som har en gressklipperrobot hjemme, eller en støvsugerrobot. Er det robotene som skal ivareta barnepass i framtiden? Dette medfører med robotenes inntog og fokus, så medfører det seg at det stilles en del spørsmål også. Og i Europaparlamentet nå i februar, så skal man stemme over om roboter skal få juridiske rettigheter som elektroniske personer. Jeg leste at robotene, kanskje, og det digitale skiftet, kanskje vil overta
En tredjedel av de norske arbeidsplassene innen 13 år. Er det det som er fremtiden? Jeg leste en artikkel om at skal dette gå bra, så trenger vi en politikk. Og den politikken, den har vi ikke i dag, som regulerer roboter. Og hva er en robot? Jeg ser for meg en sånn menneskelignende maskin. Det er mitt bilde på en robot. Men er det det som er en robot? Er det et dataprogram? Er det en automatisert maskin? Gjennom et innholdsrikt og spennende program med både foredrag og workshop, så skal dere få kanskje få svar på disse problemstillingene og enda flere. Bruk tiden godt på fremtidskonferansen, for her får dere sjanse til å tenke over dette. Skaffe dere ny kunnskap om den viktige fremtiden. Diskuter med medelever, diskuter med foredragsholdere, skaff dere en kunnskap. Velkommen til Fremtid 2017, og god fornøyelse. Da er det Alexander som kommer til
jeg med kruset vårt.